Da er vi direkte inne fra Genève med årets strekning av den store, høytidelige greneturneringen. Nå har vi gjort det sånn at vi har sidet av lagene. Vi har 5 forskjellige boller her, og den sidingen har ikke vært enkel. Vi starter da med siding nummer 1, og de har tatt sportslige hensyn her. Det har jo kommet inn en del tips da, med litt kjøpelag og litt sånn, og da har vi selvfølgelig tatt hensyn til det under sidingen. Vi starter med talentene og Kjell Ingar Hofstad. Talentene. Evig talent. Evig talent. Ja, det er notert. De kommer i gruppe 1. Det andre sidelaget er Motbakken, familien Åring. Da havner de i gruppe 2. Det tredje laget er Team Juve Herring. Det var ukjent for meg. Den er ikke ukjent på banen. Team Juve Herring. Juve Herring. Da nummer 1 i gruppe 3. Så har vi et lag som heter for Mimo Extreme Dream Team. Det er Mimo varmeoppservice og Mikael Skei. Der går det jo virkelig rykter om at det henter han en del fallmende stjerner. Så det vil jo vise seg. De er vel fortsatt i falma, tenker jeg. Det var det. Siste sidelaget er Dulum rett vest. Med Stig Arild Hofstad i spissen. Det er et godt lag. Det går vel som laget heter rett vest. Han er da i gruppe nummer 5, lag 1. Da er vi over i andre siding. Gruppe 1, det er Måneveien United. Møter da talentene. Det blir vel månelyst. Jeg tror rød. Ja, det er notert. Andre laget er Dulumskameratene. Tom Øystein Wahl som lagleder. Han kameratene, ja. Nei, ikke meg, blir kjent med. Vi har vel samlet opp nå. Han er da i gruppe 2, og møter da Motbakken. Det andre laget på pulje 3, det blir Svea. Svea møter Team Juve Herring. Er ikke du Tannik Resve som... Han var jo god, men det var for 20 år siden. Nedre Dullums forening for løpende menn, kvinner og børn. Det er også Tom Øystein Wahl og Dullumsgryta, men meg bekjent så har det aldri vært noen som har sprunget nedi der da, men det var et artig navn. Jeg skal være bedre Dullum her, det er litt videre plass her. De havner da i gruppe 4 og møter Mimo. Varmepumpeservice. Halse skolekorps med Rune Nordgaard. Det er fotball vi snakker om. Det er visstnok fotball. Det er bra. Det er Dullum rett vest. Han er da i gruppe 5, dag 2. Da har vi kommet til tredje siding. Det er Grete og gutta med Grete Leifall. Grete og gutta er opp med talentene og Måneveien United. Så lurer jeg på hva det står på de fine øktene, så har vi fått sponset fra Hørselslabben av oss på Stjørdal. Da går vi over til det tredje laget. Ja, jeg er over i reklamen nå. Ja, det er reklame. Gruppe 2, lag nummer 3, det er Malmtunet Velforening 1. Malmtunet Vernforening møter da Motbakken og Dullumskameratene. Da er det notert. Team Sandrosini, Ola Råum, lag nummer 3 i gruppe 3. Han tror jeg har veldig store forhåpninger å komme langt.
Ja, han har jo kommet ganske langt allerede. Ja. For å si det nummer 3. Møter da Team Juve Herring og Svea. Det som blir en tøff gruppe. Tredje lag i gruppe 4. Malmtun er velforening 2. Da møter de Mimo og Nedre Dølum. Det siste laget i sideringsgruppe 3 er da Bjørnhaugen med Eva Hareide i spissen. Møter da Dølum Rett Vest og Hansen Skolekorps. Da er vi på lag 4 i gruppe 1. Der er det da FC Heggelia. FC Heggelia møter talentene Månevenn United og Grete og Gutta. Klasse 3B. 3B Vi fjerde lag i... møter da Motbakken, Dølumskameratene og Malmtun Velforening 1. Og så kommer vi til Tufte. Tufte. Andreas Forsberg. Tufte møter da Team Juve Herring, Svea og Team Sandrosini. Gjelseng Champions. Gjelseng Champions. Er ikke det hestfôr, det? Det er hestfôr, ja. Så det vet jeg hva de har gått på. Møter da Mimo, Nedre Dølum og Malmtun Velforening 2. Siste laget i gruppe 4 da, det blir Dørdalsklenten United med André Kirkenes. Dørdalsklenten møter da Dølum Rett Vest, Hansen Skolekorps og Bjørnhaugen. Da har vi siste siding. Der står det Øvre Dølumsøy. Øvre Dølumsvei møter da talentene Månevenn United, Grete og Gutta og FC Heggelia. Siste lag i pulje 2 er Blueberry Dreams. Blueberry Dreams. Cocktail, ikke? Det er en cocktail, vet du. Har du rykter om at han som står i mål har strekk? Begge lårene. I gruppe 3, siste laget der, det blir nabolaget. Nabolaget møter da Team Juve Herring, Svea, Team Sandrosini og Tufte. Ja. Nabolaget. Nabolaget. Det er Thomas Skjeffel i spissen der. Da har vi siste lag i gruppe 4. Det blir Blinkmyra BK Blinkmyra BK. med Håvard Rokke i spissen der. De skal spille Nemo, de skal spille på kvelden. Da. Jeg skulle spille om kvelden, så de holder høyt nivå. Blinkmyra. Siste laget, Siste laget i gruppe 5. det er da Solias Dream Team Solias Dream Team. med Oddveig Dølum i spissen der. Da er det som følger. Gruppe 1, talentene, Månevenn United, Grete og Gutta, FC Heggelia, Øvre Dølumsvei. Gruppe 2, Motbakken, Dølumskameratene, Malmtun Velforening, 3B, Blueberry Dreams. Gruppe 3, Team Juve Herring, Svea, Team Sandrosini, Tufte og nabolaget. Gruppe 4, Mimo, Nedre Dølum, Malmtun Velforening, Gjelseng Champion, Blinkmyra. Gruppe 5. Dølum Rett Vest, Hansen Skolekorps, Bjørnhaugen, Dørdalsklenten og Solias Dream Team. Det var trekninga. Er det noen spesielle dueller vi ser som kan bli litt her da? Jeg vet jo at Tom Øystein Wahl med Dølumskameratene hadde sett frem til å møte Team Juve Herring da. Nå ser det ut som ingen av lagene til Tom Øystein kommer til å gå videre da, så at, det blir ikke noe sluttspill på dem. Så det blir ikke noe møte der da, dessverre. Det er ikke noe annet som utspilte seg, som du så, Sigvard, men
Nei, jeg tror jeg blir veldig åpent. Det skjer som jevne grupper, egentlig. Men skal man vinne turneringen her, så må man slå alle. Sant det, sant det. Så det... Sånn er det. Da takker vi fra oss. Takk for oss.